Jeg og Lotte får oss aldri noe ved. Vi prøver og prøver, men guttene bare løper fra oss. Ja. Men nå har vi kommet på en helt genial idé. Vi skal nemlig prøve det motsatte kjønn. Yes, så da får vi gå og skifte. Ja. Så bare, wow! Sånn! Da har vi teipet pupper og tegnet barter. Johan, som er en veldig kvinnebedårer. Yes. Så vi lurer jo egentlig litt på hva er man skal gjøre. En får kontakt. I like the way you move. Går det bra med det? Jeg lurer på om du kanskje vil gå med meg en tur. Jeg er ikke så kjent her. Hallo, jenter. Går det bra? Går det bra med deg? Så kul veske. Jeg tenkte kanskje vi kunne gå sammen en tur. Nei? Står jeg i veien? Hæ? Står jeg i veien? Ja. To for å sjekke replikk. Bra alarmen er ute. Skal jeg passe på deg? Politiet er på jakt etter en person som er veldig, veldig pen, så du må bare gjemme deg før de tar deg. Vil du at jeg skal hjelpe deg å finne et sted? Er du sikker? Ja, men det er helt sant. Kan du si det på engelsk til meg? The fire alarm was started, and I want to like to help. Pretty lady, it's a suffering. You can't help me, because I don't need help. Then you have to go out here with me. Ja, men jeg kan være med. Kan vi få deg sikker? Kan vi få deg alle? Nei. Nei? Nei. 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 Og tre og ben på ditt. Ok. Hei, jeg har lyst på. Du har ikke lyst på å bli med hjemme og få pizza og sånn og kose litt. Jeg liker ikke pizza, eller? Jeg har ikke god pizza. Det er bra. Bra dessert. Jeg har lyst til å få noe litt, eller? Egentlig ikke. Har du lyst til å ha en til date, da? Nei, takk. Det er bra. Hvorfor ikke? Fordi... Jeg tar det. Jeg vil ikke ha, da. Når du kan få det her, liksom. Men du? Hvor er det du skal ha, da? Jeg? Ja. Nei, jeg har leidt en billig motell om bort, ja. Nei, det kan du bare bruke her. Ikke det? Ja, det er litt bra. Tror du ikke, Andrew? Nei. Har du lyst til å være med på en date? Ikke det? Ikke? Ok. Helt sikker? Ja. Helt sikker? Telefonen er mer viktig enn en attraktiv mannemenneske som står godt med utstyr, som står utenfor vinduet. Banker på? Nei da. Vet du hva? Jeg tror hverken jeg eller Lotte har noe talent til dette å sjekke opp andre mennesker. Hverken å sjekke opp gutter eller jenter bare funker sykt dårlig. Så jeg tror vi bare får være glad i hverandre og tenk å sjekke markedet. Det får være for noen andre. Yes. Yes.